for the fantastisk. Ja, spørsmålet er dere klar for Overhead? Etter oss kommer den beste Motörhead tribute-bandet ever. Skal vi komme til dere? Vi skal servere t-skjorter og plakater til de alle som vil. Men hvertfall dere. Og så skal vi komme ut. Og så skal vi drikke øl med dere. Og så skal vi kose oss med Overhead. Er dere klare det? Men før vi går. Før vi går. Det en ting som må gjøres. Vi ikke ferdig. Vi må i kvalkin ro i kjela. Det ikke noe måte å si det her på, folkens. Hvis vi aldri får komme låt tilbake igjen på 1001 mat, hvis dere aldri ser oss igjen, så er det et sted vi ser dere alle sammen. Men takk at jeg vil ha for danske barn. We see you in hell! Are you ready? Are you ready?
Live. Folkens, og det var folkens, jeg må prøve med en ting før dere går ut, vær så snill, før dere går og røyker. Kan vi få lov til å ta en selfie med dere? Dere har fått vært så sinnssykt fett publikum. Så vi ser å få alle gutta fram hit. Marcel, så vi kjører der oppe nå. Så vi får ta et bilde. Så blir det jævlig kult.